go, go, go! Oh, yeah, guys. Encore rat pour utiliser ma front tap pour forte pour front. Oh. Alla. Oh. Oh, vad går tillbaka när du var? Farge fort!
Hæ? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Bare kom deg ned igjen. Jeg vet ikke. Ok. Alex! Det er 30 meter foran bort der. Såpass? Ja. Gauguin, hvor mange har du der nede? Torstein, helt venstre, 50 meter på mitt mål. Ja. Markus, 45 meter og Gauguin der. Ja. Alex er 30 meter foran fortet, hvis nok. Ja da, så vi bare får lettere han. Vi må passe oss for her nede. Det er en kar nede. Nydelig! Det står en rett bak tanksen. Det ligger en på skogsiden ved siden av tanksen.
It's there, right, hoor. Det ligger en skyter der nede herfra. Så bare fort deg rett opp her. Nå er vi sikre inne. Det var direkte ikke jobbet hun. Ja. Det står en I den bilen på toppen av haugen. Der står det en. Han skyter FS, så han litt skummel. Så ligger det en nede I skogen bakom tanksen på den siden. Og jeg tror det en bak den tanksen også. Du I spill? Hæ? Du I spill? Du I spill? Ja, bare kom opp. Vi har tatt ut Markus og Stein. Jeg finner ikke dekningen derfor, men jeg får tenke. Ja. Ja, det en oppe I bilen, så pass deg. Der? Bilen på toppen av haugen, der sitter to, han skytter FS. Ja, der. Jeg sikter på meg nå. Så ligger det en på... Det ligger en på nedsiden av tanksen. Det bare den balen, han går vegg imellom, så jeg klarer ikke å treffe på mer enn 10 meter. Det ok. Jeg skal bare kontrollen med høyre framfor meg, bare. Ja! Mottatt! Vi har full kontroll på hele myren. Hvordan vi på høyre framfor? Hvordan ligger vi av på høyre? Du ser vet det. Ok, forstå. Kikker jeg gjennom nå. Der han nede, han nede! Hvor? Rundt! Åh! Oh. Rett på oss, rett Hva har du? Jeg ikke truffet, jeg. Hæ? Jeg truffet. Ser ikke sånn ut. Veldig bra, veldig bra.